Det beste med å være på Elmo-dagen å både få oppdatert seg på kunnskap om det som rører seg innenfor AMS og SmartGrid. Jeg ser ikke at hvis den aldri møter opp, så vil den hvertfall ikke få med seg noen ting. Jeg synes at det en ganske stor del av bransjen som samlet, og det representerer et sånt highlights-perspektiv, både fra folk som veldig opptatt av målere, til folk som opptatt av testing og kvalitetssikring, som hun, Mike fra Sintef snakket om. Så det egentlig et sånt highlights-perspektiv som jeg tror veldig viktig for den perioden bransjen inne i nå. Sånn som det nå, så det å få økt kunnskapsnivået mitt på rundt i forhold til AMS-utrullinger og det generelle som i kraftmarkedet. Nei, sånn programmessig så det egentlig at man gjør en seriøs vurdering når man skal ta en forespørsel på AMS og godt forarbeid. Jeg tycker att den bransch som ni finner i är absolut den ballaste branschen som finns. Det är mitt i händelsernas centrum. The radio network can optimize himself to work efficiently. Det är gratis kaffe.